Ragnhild Jepsen, jeg er domprost i Nidaros. Å la seg nominere til biskop, det er for meg å si ja til et kall fra kyrkja. Det er en stor oppgave som jeg tror jeg har evner og erfaring til å gå inn i. Nidaros bispedømme er jeg glad i. Det er mangfoldig og rikt på tradisjoner. Jeg har veldig respekt for Nidarosdomen og alt det den står for av tradisjon og historie, og samtidig med dialog og fornying, og at den samles nasjonalt, regionalt og lokalt. Men det er også viktig å anerkjenne og ta del i alt det gode som skjer ute i lokalsamfunnet, i kirkelyene der. Jeg er glad i å forkynne, og jeg vil møte mennesker i lokalsamfunnet til gjensidig inspirasjon og fornying. Og jeg tror at jeg kan være en god talsperson på vegne av kyrkja i møte med samfunnet, på vegne av de svake, de som lir urett, de som faller utenfor. Og hvis en greier å holde dette sammen, så tror jeg at vi kan være med å skape en himmel over livet vårt. Og at vi greier å gjøre kyrkja til det den er, nemlig livsviktig og hverdagsnær.